Ja, da har vi kommet frem til den siste av disse tre såkalte prøvespillskonsertene. Den kalles den tyrkiske konserten, og den mest spilte av disse violinkonsertene. Grunnen til at den heter den tyrkiske at alt som hadde med det ottomanske riket var veldig skrekkblandet mote I både Wien og resten av Østerrike på den tiden. Og faktisk hadde Mozart et eget klaver med en pedal man kunne bruke knærne til for å lage en sånn rich, rich, rich lyd. Så populært var det at de lagde egne klaver med en sånn slags tyrkisk lyd. Og akkurat den lyden, gjennom jeg bedt cellisten her ta med ikke de dyreste buene sine. For det I siste satsen så blir de bedt om å spille med tresiden av buen. Altså ikke hårene, men den andre siden, nettopp for å illudere denne tyrkiske drun, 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 lyden som de militære brukte da. Ja, la oss få høre. Hvordan klinger det? Ofte i kampens hete så glemmer de at de har ganske fine buer, så da gjør de enda mer, og det jo... Jeg håper dere ikke tok med de dyreste buene deres. Nei, det var det. Mozart gjør et lite fiffig grep for den tyrkiske marsjen da, som kommer midt I siste sats. Hadde han faktisk komponert en gang før, da han var 16 år I en av sine operaer, hvor det var en ballett. Men da gikk den I dur, og den eneste forandringen han gjorde var å modulere det til moll I stedet for. Så han var tydeligvis fornøyd med den delen. Det kan man skjønne, for det veldig morsomt å spille. Men det jo tre satser I denne også. Første satsen har også en utradisjonell begynnelse. Ved at orkestret som hittil I de to første konsertene har spilt det samme som solostemmen kommer med når jeg kommer inn, begynner her med noe annet. Sånn at på Mozarts side ville de nok forventet at solisten kom inn med det samme som orkestret hadde hatt, men da får vi da en overstemme, en ekstra stemme som Mozart finner på når Allegro-delen starter med solisten. Men allerede før det så kommer det en adagio, en langsom del, som da var helt uhørt på Mozarts tid at det plutselig skulle komme en langsom del som introduksjon, nesten som en liten arie, hvor første og andre fiolinene lyder, synes jeg, som en liten elv som renner I et idyllisk landskap eller noe à la det. Og en vidunderlig liten arie, og så begynner det da med Allegro aperto, eller en åpen Allegro. Andre satsen, som en av Mozarts mest vidunderlige satser, falt likevel ikke Brunetti I smak. Brunetti var den som tok over posten til Mozart I Salzburg etter at Mozart lot I Wien. Og når han skulle fremføre disse verkene, så skriver han til Mozart, den andre satsen din, du, den litt for lang, den har et akademisk tema, og ja, jeg liker den ikke noe særlig, kan du skrive en ny? Og Mozart da satt seg ned og skrev en ny med en gang. Sånn at, jeg vet ikke hvordan det hadde gått hvis vi fiolinister hadde sendt sånne ting til komponister I dag. Det var en annen tid I hvert fall. Men vi spiller da den originale, vakre og litt lange andre satsen. Siste satsen før den tyrkiske marsjen kommer skrevet I tempo diminuetto. Og tempo diminuetto altså ikke et tempo, for minuetter kan gå I alle mulige slags form for tempo, men altså I dansarten av en minuett, altså en ener og treer de viktigste slagene. Thank you.
Thank you.